Norsk folkemusikk, er den liv laget i dag, eller blir den etter hvert utvannet i det moderne samfunnet? Finnes det ungdom som bærer tradisjonene videre? Jo, det ser ut til å gjøre det, både by og bygd, på hver sin måte. Vi skal møte fire av de mange unge bygdespelmennene som går inn for å bevare de spesielle spilledialektene fra sine distrikt, samtidig som de legger egen personlighet i spillet. Vi starter med den yngste av de fire, Halvard Bjørgom fra Rysta i Setesdal, som til daglig jobber som sølvsmed. Hvor lenge har du spilt, Halvard? Ja, jeg begynte i 4-5 års alder. Og helt på da en teore, men så la jeg det ned. Og begynte etter da jeg var 12-13 år, for fullt og på slåtespil. Ja, hvorfor la du det ned? Ja, det var på grunn av at da var det så upopulært og så... Så leite på meg OT, at så mye som jeg var påvirket da, av det jeg er ihop med, det gjør til at jeg ikke er helt på med det lenge. Så tok jeg dette da jeg ble stor nå til å forstande at det var kanskje jeg ikke fått å dreie med likevel. Er det bare far din som har vært læremesteren din? Nei, det er det ikke. Det er mange eldre spillmennene her i Dale som jeg har lært av, og da kan jeg nevne Andres Rysta og Dreng Ose og Olav Heggeland, som da jeg har lært mest av her i Dale. Du, når du reiser rundt i landet på kappleiker og slikt, og treffer både unge og eldre spillmenn, får du impulser av dem? Ja, det er klart han får impulser både til å spille sitt eget spill og prøve på det de har å fare med. Så jeg har avdrivet noe med å spille på Telemark-spill og forskjellig litt annet. Tror du det er vanskeligere å holde på egen dialekt i våre dager enn det var før? Det er kanskje vanskelig å si, men før hadde jeg også samkvem med Eierdal Føyre. Og
da formet det spillet, de der lærer i Eiredal, før de formet det etter sin måte å spille på. Men så var det ikke i dag. Nå var det spillet, hvis han skal prøve å spille en slåte fra Tilmark eller Eiredal før, så må han prøve å spille det som de gjør det. Tror jeg, for helst vil det litt være bare en slags spill i dag, som er så lite å komme frem og tilbake. Du, denne store oppsvingen i interessen for folkmusikken i dag, hva mener du om den? Ja, det kan virke på to måter, men jeg tror det virker stort sett positivt for ungdommen og hele landsens befolkning. Det var meg klar i hvordan som er å finnes blant de gamle i spill og danse. Og da tror jeg at de var meg bruket og kommer meg til sin rette nå med de oppsving det jeg finner. Tror du det er noen negative sider ved det også? Ja, det kan det være. Det kan treffe til å... At det var sett til for mange eire slags ukjente instrument til den gamle musikken, og at det ikke var båret frem på rett måte. Og det kan gjøres godt, men det er svært vanskelig. Det neste vi møter er Knut Hamre fra Folkedal i Hardanger. Selv om Knut her er i Hallingdal, hvor han om sommeren bestyrer en turisthytte sammen med kona, er det Hardanger og Vestlandet som preger spillet hans. Du vant landskapleiken en gang, du, Knut. Hvor gammel var du da? 23. Synes du det var vanskelig å stille opp igjen neste gang? At folk ventet noe ekstra av deg, så ung og norgesmester? Nei, jeg rekna ikke slik. Jeg rekna bare for å være med og treffe spillemenn og kjøle konkurransen. Da rekna jeg ikke på slik. Så. Og du liker å spille på kappleik? Ja, moro og med. Hvor mange kappleiker kan det bli slik i løpet av året? En, to, tre kappleiker. Det blir ikke ganske dyrt å reise sånn rundt da? Får dere noe støtte fra lagene for å delta? Nei da, vi må betale det selv. Reisen og oppholdet? Ja da, det må vi. Kan du i det hele tatt tjene noe på å være spillmann? Ja, tjene det. Spille til dans litt og dansekurs og slike ting da. Kan du tjene litt? Men det er for lite å leve til, da.
Spiller du det i bryllup noen gang? Ja, det hender det òg. Liker du å spille til dans? Ja, det er moro å spille til dans. Du, hva syns du om å trekke andre instrumenter inn i slåttemusikken? Ja, det kommer an på hva måte det blir gjort på. Om det er gjort på en ekte måte, så er det gjerne ikke noe feil i det. Men vi kan høre mange uekte ting som kan komme inn. Er du selv oppvokst med slåttemusikk? Ja da, det er jeg. Spiller du med en i slekta? Ja, faren min spiller litt, og lenger bak enn noen. Hvem har du lært av? Jeg har ikke hatt noen sånn spesiell læremester, men Anders Kjærland har lært en del av. Holder du strengt på tradisjonen etter den du har lært av? Nei, jeg har vel gjerne lett for å forandre litt på etter sin spiller. Da. Forandre litt på slottene og slik. I Holtsås i Øst-Telemark finner vi Johannes Sundsvallen, som driver gard når han ikke spiller fele. Hørte du mye slåttemusikk i oppveksten, Johannes? Nei, her i familien var det ikke noe å høre. Det var vel noe i radioen, men jeg hørte ikke på den før jeg skrua det her, for jeg liker det ikke. Hvordan begynte interessen din for slåttemusikken? Jo, det starta med det at Nes Dansering hadde et kurs her nede på ungdomshuset. Så ville jeg være med på det. Og jeg syntes det var ganske artig, og jeg dansa vel i en par år, tenker jeg. Så vil jeg prøve å spille da. Hvem er det du har lært å spille hardingfele av? Ja, jeg lærte det meste har jeg lært av Johannes Evensen på Notodden. Jeg har lært litt av Gjermund Haugen òg. Har du noe bestemt forbilde eller tradisjon som du bygger på? Ja, det må være Lars Fykerud, det. Er det godt miljø for slåttemusikken her oppe? Ja, du, det er både òg. Det er ikke så veldig kanskje akkurat her i distriktet her. Det er vel mer bortover kanskje mot Bø og den veien der. Det blir mye reising i forbindelse med spillet om sommeren, vel? Ja, det gjør det. Det er mange kappleikere utpå og sånn. Og vinteren, da? Da er det ikke så veldig mye. Jeg er
driver og spiller litt igjen for Nes dansering, og de har hatt noen kurs og sånn, og da blir det en del spilling på det. Liker du å spille til dans? Vel, jeg spiller til dans, men jeg liker jo bare å spille kanskje for meg selv da, og for andre publikum og sånn. Ja, hvem liker du best å spille for? Ja, de som er interessert i musikken, og spesielt dem. Snekker Jan Arne Sebødegard er fra Skrautvoll i Valdres, og hans spill hører naturlig nok hjemme her. Nå har vi hørt fire slotter fra ulike kanter av landet. Tror du at naturomgivelsene har noe å si for dialekten i spillet? Ja, så absolutt. Du vet, folkelynne er preget av naturen. Og det er utifra folkelynne folkemusikken er kommet. Så det tror jeg absolutt vi kan se. Du, tror du at yngre spillmenn har lett for å bli påvirket av andre dialekter? Fra andre distrikter. Ja, du tenker kanskje på hvor lett det er å få impulser fra andre steder nå. Ja. Men det er vel så. Men det her hadde bestandig vært. Du vet, du hadde spillet med altså reiste om innan den tiden også. Så jo, det var vanskelig å farte i mye og dalføre, så ble det likevel gjort. Og de hadde lærdersmarken, for eksempel. Og siden mange steder også, der treftes det ut. Utvekslet spill og fikk nye impulser. Så det tror jeg har vært i folkemusikken hele tiden. Vi har veldig mye vandrelotter som har gått fra et derfor og over til et annet. Mange eksempler på det. Når begynte du å spille? Nei, du, jeg var vel jeg var 14-15 år gammel. Og det var det hadde seg slik at Sigbjørn Bernhoft Osa, han drev her og helt kurs. Så var jeg med på tre kurs som han hadde. Og siden så kom jeg lære i Torleif Bolstad, og her gått jo hånd og siden. Samtidig som du hører andre bygda spillemenn, som har mye fint i spillet sitt og mye artig, som du legger ditt og lærer. Nå liker du helst å spille? Nei, du... Lika å spille, det gir en helst, vet du, når den er i form til det, og føler det at det er moro. Antid det er folk som hører på, enn du kan være alene. Bare stundet er der, og du føler det at du har lyst til å spille, og lyst til å drive med deg, så er det artig å spille. Er du med på kappleiker? Du, jeg har ikke vært så mye med på kappleiker. Hvis det felles er slik at den er i humør og slag til det, og har lyst til å være med, så er det veldig ålreit å være med, men hvis den ikke akkurat er i slag den dagen, så tror jeg ikke den skal føle det som noen slags direkte plikt å være med. Da skal den heller det være. Og vente til han kom. Har du tenkt å stille på landskapleken i år? Ja, jeg har meldt meg inn. Meldt meg på hvis det blir
Hvis det blir så jeg før når jeg kommer dit, så litt prøver det, vet du. Jo, Jan Arne stilte for første gang på landskapleiken på Voss i 76. Og han ble nummer to i B-klassen etter Halvard Bjørgom. Kappleikene samler mye folk, både utøvere og tilhørere. Det er trivelig å treffes, mye moro og en viss spenning. Unge og eldre ser ut til å trives sammen og respektere hverandre i folkemusikk og kappleikmiljøet. Den eldre generasjonen, her representert ved Hans Brimi fra Lom, treffer gjerne yngre utøvere. Ja, nå har vi satt oss ned her. Kappleiken har slutt. Jeg tykker det har vært mest som så fort rolig og stilt her. Det var nesten så det er stultlig i slike stunder når de siste stemmen er over. Men jeg hadde ikke vært lyst til å spørre dere hvorfor møter dere opp og så hva kappspillet skal knives, dere skal prøve å komme frem med en annen. Hvorfor dere gjør det her? Ja, det gir ekstra spenning, vet du. Det er ikke til å komme forbi. Og det tror jeg virker positivt på dere som er unge, mange tider. Og vi ser ikke den premien vi får som noe endelig bevis på hvor vi er til spillmennene. For det er tross alt bare tre dommere som avgjør det. Det er ikke hele salen og resten av publikum, det er bare tre stykker. Jeg tror det er på den måten en må se det. Hvis en tek denne premien alt for høytidlig, så tror jeg at det er akkurat det fine med det borte. Lenge vi har kameratskapet og kan være gode venner og spille åtinnan og være på kappleik, for uten å ta et av det personlige innover seg, akkurat den premien og den poengsummen en får, ikke minst. Ja, akkurat det der, det skifter fort. Det. Noen ganger er du i lag og så, og da kan du gjøre det bra. Andre ganger er du mindre i lag, og da gjør det så. På
Opplever dere det noen gang, for eksempel, at dere selv tror dere har vært i godt lag og kanskje ikke har vært det? Ja, det er forskjellige forhold også, at du kan... Det kan være tyngre å spille på en scene, for eksempel, at du høres bedre ut i en sal eller hva det gjør på, inne på scenen. Ja, det er jævnt nye kjedder og mauro man sitter og spiller før, og der leter det voldsomt, faktisk. Så kommer han opp på scenen, og så er det helt vekk, det som han straupet ved i skjeie. Det er sikkert det enige. Men hva ser dere på det nå i fremtiden? Jeg sier at konsertformen kommer inn i stedet for konkurranse. Kanskje både landskapleik og andre kapleiker kommer dere til å møte opp med samme spenning og låte med samme mot som dere har gjort nå? Nei, det blir ikke på samme måten det, på en konsert som på en kapleik, for... På en konsert, det blir ikke den spenningen på en konsert som det gjør på en kappleik. Jeg mener med Båslagen, fordi at konsertet de kunne være voldsomt gode på sin måte. De har presentert mye godt gammelt og forskjellig så som ikke kommer frem på en kappleik. Men jeg vil si det at jeg kan ikke vil teke vekk i hvert fall landskappleiken som det har vært talt om. Kappleik, konsert eller begge deler. Diskusjonen fortsetter. Men for de fleste er det vel dette å møte gode venner og spille for hverandre som er det viktigste. Jeg skal spille en gammel valdersprogram kallet Bustebakken. Ja, jeg skal spille springeren Livius Smiths minne. Thank you.
Hardanger. Spiller en farmogangari fra Setesdal som gjeng på nøystilte baser.